Hei, Anne. Hva er det du driver med? Nei, jeg står her og henger, liksom. Er det noe spesielt, eller? Tenkte jeg skulle være sammen med deg, jeg. Ja. Tenkte at hvis du ville, så kunne vi dra ned på lekerne eller noe sånt. Ja. Men kan ikke du bare dra av gårde, så kommer jeg rett etter deg? Bare dra i forveien. Har du tenkt å stå sånn lenge, eller? Nei, ja. Kommer snart, ja, Marie. Det! Jeg har kjøpt godterier, jeg. Vil du ha, eller? Det er masse forskjellige slag, så man kan ta hva du vil. Innmari godt, altså. Burde du ta. Smitt her, da. Takk skal du ha. Oi! Espen, se der, da! Hvor da? Der, bak deg. Se hva som står der, da! Se på veggen der. Se hva som står der, da! Espen pluss Ann-Mari. Har du skrivet det? Nei, det er i hvert fall ikke meg som har skrivet det. Hvis jeg finner den der typen som har gjort det der, så skal jeg jure den opp. Jure den opp? Hvorfor det? Tror jeg vil at folk skal liksom se at det står sånt av meg omkring på vegga, eller? Synes du det skal stå, eller? Nei, det er samme for meg, altså. Jeg bryr meg ikke så mye om sånt, jeg. Ja, men tenk om folk tror det er sant, da? Ja. Kommer jeg iallfall til å bli hjertet, altså, hvis folk kommer og leser det der. Ja. Ja, men du bryr deg vel på om å bli ertet, du vel? Gjør du da? Nei, det er klart, altså, det. Men jeg tenkte liksom at det ville være vemmelig for deg og sånn, ja, da, vet du, nærmest. Da? Ja. Jeg skulle ønske det var du som hadde skrivet det. Ja, men... Du, hvis du vil, så kan du godt få sitte på med meg på lekerne, altså. Vi har sykkel og sånn. Vil du det? Ja. Kjør forsiktig, ja. Ja. Må sitte rolig her, så velter vi. Oi, pass deg der. Stopp. Takk for turen. Ingen årsak. Og hei til dere.